bistand av en utslitt dykker i overflaten. En redning på land eller i vann medfører farer og vansker som må vurderes og håndteres på en passende og formålstjenlig måte for at redningsaksjonen kan gjennomføres sikkert. Før du handler, still deg selv spørsmålet: kan du håndtere situasjonen på en måte som ikke fører til at redningsforsøket ditt blir en ekstra nødsituasjon? Et kynisk, men realistisk prinsipp for enhver redning er at ett offer er bedre enn to. Det kan være personer rundt deg som kan være bedre forberedt eller bedre kvalifisert til å bistå i den gitte situasjonen. Det finnes ingen handlingsprosedyre som dekker alle nødsituasjoner. Du må vurdere og gjøre det du tenker er best i øyeblikket, men det finnes enkelte, generelle og allmenngyldige råd. Før du starter å bistå en utslitt dykker i overflaten, må du sikre at offeret ikke har panikk. Nærm deg offeret forsiktig for å ikke utsette deg selv for fare, og hold deg i starten så langt unna at offeret ikke kan få tak i deg. Hvis offeret har panikk, ro dem ned ytterligere og forklar dem hva de må gjøre. Fortell med høy og tydelig stemme: dropp blyet, fyll luft i vesten, osv. Gi offeret en form for flytehjelp de kan holde seg i. Hvis det ikke finnes tilgjengelig flytehjelp, gir man offeret klare, enkle instruksjoner: fyll vesten, dropp blyet. Hvis den dykker er handlingslammet, må du gripe inn. Fyll luft i vesten deres, og om nødvendig, dropp blyet deres. Hvis sjøforholdene tillater det, prøv å få dykkeren til å slappe av i vannet med ansiktet opp. Ta ut regulatoren deres og fjern masken. Man må oppfordre offeret til å ta dype pust for å forhindre eller hjelpe å overkomme andpustenhet. En dykkervest som er fylt for mye, kan hindre offerets pust, så løs mage- og skulderstroppene om nødvendig. Mens du hjelper, må du alltid holde kontakt med offeret og forklare hva du gjør og hva som skjer. Bruk oppmuntrende ord og gester. Hvis offeret innhenter seg, fysisk og mentalt, vil de kunne svømme sakte tilbake til land eller båten på egen hånd. Hvis dette ikke er tilfellet, må du gi bistand. For å spare på kreftene kan det være best å fjerne dykkervesten. Det er stor variasjon i antallet mulige gitte situasjoner, og dermed vanskelig å gi generelle regler, så du må vurdere selv hva som er best i den gitte situasjonen. Husk alltid prioriteringsrekkefølgen. Vurder om forholdene er trygge nok til å gripe inn. Ta affære på en måte som ikke setter deg selv i fare. Forsikt deg om at dykkeren ikke har panikk. Prøv å få dykkeren til å hjelpe seg selv. Du må forhindre at vann kommer inn i offerets luftveier. Hjelp dykkeren til å holde seg flytende.